Anvendt statistikk. Vi er i vedlegg A, små mengdelære, og vi skal her se på uendelige mengder. Så vi deler mengder inn i to hovedkategorier. Det ene er endelige mengder, og det andre er da uendelige mengder. Angående uendelighet. Det er kanskje det mest omstridte begrepet i matematikken. Det er mye diskusjoner, og det er det også i statistikken. Så spørsmålet er, finnes det uendelige mengder? Er tiden uendelig? Har vi noe bevis for at tida er det uendelig? Men siden dette ikke kan bevises, så ble eksistensen av uendelige mengder det ble da skrevet ned i et postulat, altså en setning som da ikke kan bevises. Så setninga, eller postulatet mer presist, er at det eksisterer uendelige mengder. Så postulatet blir da, det finnes mengder med uendelig antall elementer. Det er altså et postulat som vi da tar med oss i det kurset her, og også som brukes i statistikken. Nå som vi har blitt enige om at uendelige mengder finnes, så kan vi trivielt skrive hva en uendelig mengde faktisk er. Så definisjonen av uendelige mengder, den er da ikke matematisk, og vi gjør det veldig enkelt her. Nemlig, en mengde som ikke er endelig, er uendelig. Så la oss oppsummere denne korte videoen om mengder, som vi har delt inn i to hovedkategorier. Det ene er endelige mengder, og hvis de ikke er det endelig, så er de uendelige mengder. Dette tok vi med altså i et postulat, eksistensen av uendelige mengder. Og hvis vi har da en mengde m, så har den kardinaliteten n med n antall element i seg, og her er n da et endelig tall, altså mindre enn uendelig. Vi ser også at den tomme mengde, den er også kardinalitet 1, kardinalitet 0, for det har ingen element i seg. Og vi ser også det samme for tuppel, den har også en kardinalitet n her nå. Og på siden med uendelige mengder, så sier vi bare at det finnes mengder som har en kardinalitet som er lik uendelig. Det er altså noe vi tok med i et postulat, og utifra det så kan vi da regne på en del uttrykk vi skal se på senere i det kurset her.